Norseman er en av verdens hardeste triathlon-konkurranser. De beste svømte, syklet og løp i 11 timer fra Hardangerfjorden til Gaustad. Klokken 5 på morgenen, og for deltakerne i Norseman har de flere kartonger med melkesyre i vente. Det blir et hardt løp fra første svømmetak. Og temperaturen i Hardangerfjorden hjelper ingen. 3,8 kilometer skal svømmes i kun 15 grader. Fjorårsvinner Tom Reman ligger godt an etter første del, som blir med oppvarming og regne. Neste styrkeprøve er 18 mil sykling over blant annet Hardangervidda. Men her tar utfordrerne innpå tropp for tropp. Henrik Oppedal synes det går lett over vidda. Det blir en duell mellom Reman og Oppedal, og sistnevnte viser seg å være best til slutt. Opp de siste kilometerne til Gaustatoppen står han nok godt på den regjerende mesteren. Etter nesten 11 timer med mye svette og slitne bein, kan Oppedal juble for sin første seier i Norseman. Men først har satt seg et mål, så er det utrolig deilig å klare å gjennomføre og komme i mål og gjøre det man har planlagt. Ingen sure miner å spore hos den regjerende mesteren Tom Reman, som ender som nummer to, mens Even Herslett blir tatt imot som nummer tre på Gaustatoppen. Gjennom, men...